Jeg tror vi alle sammen har det til felles at vi har opplevd at døra har blitt åpna for oss, men også at døra har blitt stengt for oss. Det kan være på det familiære plan, det kan være på arbeidsplassen, det kan være til og med kirka, det kan være ledere som har stengt døra for oss. Og noe av det mest frustrerende, det er jo når man ikke vet hvorfor det ikke åpna seg for oss. Fordi at når man ikke vet hvorfor, så har man heller ingen mulighet til å kunne gjøre noe med det. Og da lever man i årevis muligens med dette her underliggende gnagende, den gnagende frustrasjonen og skuffelsen og kanskje bitterhet, og du er såret og føler deg forkastet. Så dette har vi tenkt å ta opp, og det her hører du ikke som tema, hverken på bibelskolen eller i kirka på søndag. Men vi bærer alle sammen på noe, og det er en fiende som ønsker å legge et lokk på dette, og han kommer ofte gjennom skuffelser, og at vi føler at vi har blitt urettferdig behandlet. Ja, og det her er noe som egentlig ligger på vårt hjerte, og det er derfor vi har valgt å lage det her nettkurset, og som vi kaller for døråpnere. Og vi kommer til å følge et program nå gjennom november måned. Og det som du får tilgang på ved å bli med på det her, er at hver uke så slipper vi 4 videoer med ulike undervisningstemaer som du straks skal få høre mer om, og du kan også se videre ned på denne siden, så kan du lese mer om det. Men hver uke så slipper vi en video, og den varer i 10-15, og så er det noen som varer i 20 minutter. Og dem kan du se på i ditt eget tempo når du har tid. Og så vil vi samles en gang i uka på digital samling på Zoom, der vi har et felles møte hvor vi får gå i dybden, hvor vi får samtale, hvor vi får ha spørsmål og svar. Så det her er noe som vi skal gjøre sammen i løpet av november. Det strekker seg over 4 uker. Og i tillegg til det her så får du også tilgang på en oppfølgingssamtale. Vi har lyst til å snakke med deg når du har gjort kurset. Ikke før, altså vi skal jo snakke selvfølgelig før, men vi har lyst til å ta en oppfølgingsprat når du har vært igjennom de her temaene som vi skal snakke om, for å fokusere på hva er veien videre for deg. Og det er mange spennende temaer som vi skal gå igjennom. Bjørnar, du kan jo ta noen av dem. Ja, jeg kan ta noen av dem, og det viktigste når det gjelder å åpne døren, eller det som kan stenge døren, det er at vi er avhengig av å få favør hos mennesker. Og det er det første jeg skal begynne med. Hvordan får man favør? Hvordan mister man favør? Vi skal snakke om kleskode. Hva ser folk når de ser deg? Vi skal snakke om protokoll, nemlig viktigheten av de skrevne og uskrevne regler som vi kanskje ikke vet. Du kan bare gå fra et kirkesamfunn til et annet, så er det forskjellige koder der. Så hvis ikke du vet om det, så kan du få en dør stengt for resten av livet, men du vet ikke hva du gjorde feil. Vi skal snakke om også dette her med balansen eller overgangen mellom å jobbe deltid, sånn som Paulus, han var teltmaker, og så forkynte han ved siden av, og vi skal dele personlige erfaringer gjennom 45 år. Vi skal snakke om når du ikke ønsker velkommen, hva gjør du da? Jo, da føler du deg forkastet. Viktigheten av penger, fordi at skal du mer enn å kjøpe mat til deg selv, og når Gud leder deg videre, så kommer dette med økonomi inn i bildet. Vi skal snakke om viktigheten også av å ha partnere, forbedre og stå sammen med folk. Så det er noe av det vi skal ta opp her. Som åpner og stenger døren for oss. Ja, ikke sant? Og kanskje du har opplevd det at ting har stoppet opp i livet. Har du folk rundt deg som du vokser med? Har du folk rundt deg som drar deg opp på et nytt nivå? Er du lei av å vente? Er du lei av å sitte og vente på at de riktige mulighetene skal komme, omstendighetene skal forandre seg? Altså, hvis du kjenner deg igjen i noen av de her tingene som vi har pratet om i denne introduksjonsvideoen her nå, hvis du kjenner deg igjen i det, og du kjenner at ja, det her treffer meg, jeg kan kjenne meg igjen i det, meld deg på det her kurset, fordi at vi kommer til å gå gjennom det her på detaljnivå. Vi kommer til å ta oss god tid, og samtidig så kommer det til å være overkommelig. Igjen, du kommer til å få tid til å se på de her videoene i eget tempo, og skulle det være at du
blir litt nervøs av en sånn storsamling som jeg snakker om, så gjør vi opptak av den også, sånn at du kan se den i ettertid. Så det her kommer til å bli kjempespennende, vi gleder oss, og det er bare en nøkkel som vi skriver på denne siden, det er bare en nøkkel som skal til for å låse opp den riktige døra i ditt liv. Så jeg har lyst til å si til deg, prioriter deg selv, prioriter det Gud har lagt ned i deg, og invester. Bli med på det her kurset som vi kjører nå i løpet av november. Invester i deg selv, men er du fornøyd, det er alt greit, og du vil ha det sånn resten av livet, så er jo ingenting bedre enn det. Men dette her er for mange av oss som har suttet fast i perioder på grunn av dørene har blitt stengt for oss. Så ønsker du å komme deg videre, så invester. Dette er en veldig rimelig, et enormt rimelig tilbud vi gir deg for alt du får valuta på disse pengene. Så trykk på den blå knappen, meld deg på kurset. Du kommer til å bli veldig glad og takknemlig for at du gjorde, tok akkurat den avgjørelsen og investerte i deg selv og det Gud har lagt ned i deg.